Ja? Hvor gjelder ytringsfriheten? Hva er egentlig ytringsfriheten? Kan man være rasistisk? Jeg sier noe, andre roper nei! Men de fleste vil nok si at med ytringsfriheten så følger også et ytringsansvar. Det vi vet fra avisene, det er at mange har rett om tema, og mange har forstått det mye bedre. Hvor starter egentlig problemet med ytringsfriheten? La oss starte med første problem. Når man leser på kommentarer på nettforumet under VG, så er det egne regler for ytringsfrihet. Der kan folk si hva de vil, så lenge de i VG sier at de kan si det de sier inn i kommentarboksen. Og her er noen av eksemplene. Hva faen, Jens Stoltenberg? Da må du våkne, din faen sovende Bærumsund. Er NATO's blitt en speideklubb nå? Er det Sylvi Kvisthaug som skal betale for de i våre studiene? Går så en innvandrere som temmet hund til å spise opp barna til sønnen min? Kanskje bør man sende dem hjem dit Peter gror? Nå skal vi svare på noen av spørsmålene, så da må vi dypere inn i materien. For ytringsfrihet finnes også der du bor. Kan man smøre sæd på brødskive til en homsevenn uten at du sier det til han? Eller kan man si til suksessfull hvit mann at han er pedofil og spille det inn på CD slik at barna kan kjøpe CD? Ja, sier noen. Andre roper nei! Men de fleste vil kanskje si at man kan det. Kan man kanskje det? Men over til noe mer alvorlig. For hva om jente 7 år hyller Neriken, tegner en brun hest med håndkle på hodet som heter profesten Mohammed? Men hun kan ikke tegne, og hun dårlig tegner og dårlig skriver, og til slutt ender det med å se ut som en hund. Ja, da er hun muligens, som far Thomas ville sagt det, ikke et perfekt barn av multikulturalismen. Ja, selve datter til hyller Neriken datter. Og det er ikke greit. Så la oss til slutt filosofere oss fram til en liten konklusjon, som Platon som gutta gjorde det back in the days. Hvis ytringsfriheten er et lite hus, og rasisme er et lite rom inni huset, og inni det rommet er det en liten dør, og hvis du går ut av den døra, da er det på utsiden av ytringsfrihetens hus, og ikke beskyttet av ytringsfriheten lenger, og blir dømt av mennene. Kan du da bli dømt? Ja, hvis du er tull nok i hjernen til å kravle inn i rasismerommet, og så videre inn i den lille døra ut der alle skulkegutta som aldri fikk komme inn i utgangsportet er. Og de som ikke bryr seg, står på utsiden av ytringsfriheten. Da kan du det. Bli dømt, min venn. Yeah.